Hvilken skuespiller er den beste morderen? Det skal vi finne ut av nå. Og hvis vi klarer også 5000 likes, så skal vi også finne ut hvem som er den beste detektiven. Det blir da en sånn slags del 2. Ja. Uansett, vi spiller med skuespillerne fra serien Klassen. Og ja, dere har hørt riktig. Og vi altså klarer 70.000 abonnenter innen 8. november. Så skal jeg melde meg på en NRK-serie? Ja, det stemmer. Det kommer til å bli video av hele prosessen. Hva venter du på? Abonner nå og trykk på bjella. Så kanskje det er meg du ser på NRK en dag? Jeg venter ikke da. Jeg venter å være stille. Ok, jeg må ærlig innrømme at det her blir dritgøy å være morder med Mikael, fordi han er så sykt god i det spillet her at det irriterer meg. Så jeg tror det kan være dritgøy. Det kan bli dritgøy faktisk å være morder med han. Bare downloader noen greier her, jeg. Åh, jeg har lyst til å drepe henne og bare skylde på den andre, men jeg klarer det ikke. Jeg klarer ikke det. Vi går opp her. Sjekker admin. Ok, Andrea er alene borte på høyre siden. Vi stikker bort dit, Vi stenger storage. Og vi stenger kafeteriaen. Oi, det er Amalie. Hvorfor kom Amalie akkurat hit, da? Hvorfor Amalie? Ok, let's go. Dreper hun. Så stikker vi. Vi går inn her. Ok. Vi tar reactor, så folk må løpe dit. Jeg bare står her, jeg vet ikke hvorfor. Help! Hvorfor står jeg her? Hvor var folk først? Jeg var til høyre oppe og gjorde den der skytegreia. Og jeg var i admin. Gjorde du ikke det i stad tidlig, Mikael? Jo, du jeg sa hvor. Jeg snakker om nå. Du sa hvor var folk først, sa du? Åja, sorry, jeg har jo mytet folk, jeg. Hvor var du nå, når jeg er borte? Åja, nå, ja. Da gikk jeg sammen med Victor fra, ikke sant, Victor? Ja, vi var med hverandre. Ja, jeg slikket for å fikse reaktoren. Nei, jeg har vært med Benjamin, eller en gang. Victor og Mikael finner ikke historien deres. Når det der elektrikkel-greiene startet, når reactor-greiene startet, så skulle jeg fikse reactor. Så var alle sammen der, og så gikk jeg videre ned til elektrikkel og videre med Victor. Ok, Tale, hva gjorde du rett før du møtte meg ved Medbay? Jeg har kommet akkurat fra admin, for jeg hadde akkurat sjekket hvor folk var i rommet. Ok. Ja. Men først så var jeg i storage, og så følte jeg tømte akkurat søpla i... Hva sa du? Da gikk du gjennom cafeteria, ikke sant? Ja. Ja, men jeg gikk liksom... Jeg kom fra admin, liksom. Vent da. Markus, hold kjeft, Mikael. Hæ? Jo, tok du emergency meeting, eller fant du bare? Nei, jeg fant kroppen i cafeteria. I cafeteria? Jeg så ingenting. Gutta, hør her! Hør her! Nei, det kan hende... Bare skille benet min. Det kan hende at Tale... har gått helt til venstre, for den lå rett ved siden. Ja, jeg gikk helt venstre. Det er å la folk forklare seg selv. Ja, la Benjamin snakke. Jeg var normalt hele runden, og så følte jeg etter Markus etter det igjen. Og så går vi mot kafeteriaen. Og så kommer Tale akkurat fra kafeteriaen mot oss. Nei, jeg så jo securityen, ikke sant? Og jeg så... Jeg var i... Eneste personen jeg så alene på den sekunden var da. Hvor da? Du, Mikken, den er helt uforståelig. Ja, den er helt ødelagt. Jeg hører, hvem var det du sa var alene? Tale. Okay. Fordi jeg var i storage, tok søpla, gikk inn i admin, sjekket hvor folk var, ikke sant? Og så løp jeg, jeg skulle inn til Medbay, for jeg hadde en challenge der, altså en task.
Og så møtte jeg på deg, Markus, og en annen. Ja, men, men jeg gikk faktisk jeg helt inn til venstre vegg. Om at hun kom ut av kafeteriaen når jeg gikk inn og så kroppen med bønna min. Mm-hmm. Så hvis jeg skal stemme noe nå, så stemmer jeg Tale. Men hvorfor? Jeg kom fra... Kom ut av kafeteriaen. Fordi du er snik! Men jeg kom fra... Du, jeg er så jævlig usikker, jeg skjønner ikke. Du, vi har ikke hørt på alle engang. Og så stemmer du meg. Nei, du, Markus. Du, det er faktisk ikke meg. Jeg kom fra admin. Det er Heidi hårdt. Heidi. Ok, Markus, Markus, du snakker litt for mye. Du må la andre snakke også. Ja, Markus. Nei, hvordan går det an? Jeg har faktisk bare gråte. Ja, altså, jeg kunne faktisk vunnet det der litt. Åh, det er så tragisk. Åh, eneste gang jeg blir morder på 2 timer, og jeg klarer å ødelegge det. Nå blir jeg faktisk lei meg. Deilig der, denne Markus. Hopp, hopp i den, hopp i den. Bra, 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 bra. Jeg stenger security. Oi, det var ikke meningen å stenge security, da. Jeg stenger storage og lower energy og upper energy. Død kropp i electrical. Ja, jeg var med han, Nora. Markus. Hvor fant du kroppen? Electrical. Jeg kommer fra den her, jeg husker ikke hva det heter, men alle andre okay. Var med. Ok, for hvis det er 2 imposters nå, så må vi søren meg vote ut noen. Åh, det er sant det. Ok, ok, hvis du er med Victor nå, så kan du... Ja, ok, greit. Jeg tror Mikael prøver å liksom være med Victor, for å vise liksom Victor at du kan stole på meg, ikke sant? Sånn at Victor er... Sånn at Mikael har en han kan stole på, da. Å, Mikael. Mikael drepte! Mikael drepte! Hvem drepte den? Hvem er Lilla? Det var litt deilig, deilig, deilig! Ok, det er veldig bra, veldig bra. Mikael går opp her. Ok, ok. Kom igjen. Er det Mikael som er den beste skuespilleren til å være morder? Åh, nå finner Mikael og Victor sammen. Åh, fint med det. Åh, fy søren. Ok, Benja. Hvor? Jeg og Victor går sammen ned til for å, jeg vet ikke, jeg gikk for å fikse lights, jeg vet ikke hvor Victor skulle. Snakk fra meg. Ja, alle ble borte, plutselig. Jeg ble jævlig redd, men ok, ok, hva skjer? Ok, vent da, eller Victor, hvor var du egentlig? Nei, altså, jeg stresset. Jeg gikk rundt, på høyre siden av mappet for å se om jeg fant deg, og så gikk jeg ned admin, så hvor de var. Ok, fordi vent da. Men så du gikk ikke innom storage? Jeg gikk innom der. Men du så ikke... Nei, jeg så ikke. Lyset var jo dritmørkt da. Ja, ok. For jeg dro for å fikse lights. Men Benjamin, hvor var du? Jeg er sikker på at det er Benjamin, altså. Ja, det er jeg også. Benjamin, hvor var du? Ok, så jeg har gjort masse tasks, for jeg har ikke gjort en drit for runden og sånn her. Og, ja. Hør her, jeg er sikker på at det er Mikael, fordi du gikk straight på meg, og du bare sånn, nei, jeg tror det er Benjamin. Fordi jeg og Victor har vært sammen hele runden. Ja, jeg og Mikael har vært med hverandre hele runden. Ja, det er en av dere, jeg vet at det er en av dere. Ok, vent da, hvis det Victor sier er sant, hva voter du nå, Victor? Nei, jeg voter Benjamin. Er du fett dum, Victor? Er du jævlig dum? Er det mulig, Victor? Hei, men det er jo imposter. Det er jo imposter. Det er så sykt bra. Nei, det er jo ikke det. Oh my god, hva er det, Victor? Men det er det dumme som er det! Jeg vet ikke hva det er, Victor. What? Oh my god! Jeg sa det hele. Nei, det er så kjellig. Jeg skal ærlig innrømme at jeg var glad jeg ikke ble imposter nå, for nå orker jeg ikke å være morder igjen, fordi... Nei, nå er jeg så stresset i stemmen min. At nå var det på tide at jeg ikke var det. Ok, der kommer Heidi og Andrea. Er det noen i navigation? Der er Andrea. Ok, Andrea går ut. Ok, nå så jeg en gul person her. Gul person. Bare se om det ligger Andrea eller Heidi ligger død her nå. Det har jeg lyst til å se. Ok, jeg ser ingen. Så da bare... Tar vi og gjør den her også, så vi... Oi, det var fort! Hva skjer? I communication. Vent da. Communication? Ja.
Jeg gikk forbi der når jeg skulle til storage. På starten av gamet så gikk jeg forbi, så gikk jeg rett til navigation. Markus fortsatte ned til communications. Men det som var dumt var at når jeg dro fra navigation, så gikk ikke jeg innom, communication. Jeg gikk rett til storage. Hvis Borg var i communication, så gikk jeg rett forbi det, sorry. Men ok, fordi jeg var i navigation, ikke sant? Og så der var jeg med Andrea, men Andrea gikk ut, men jeg rakk ikke å se om jeg gikk opp eller ned. Nå skal jeg gjennom ut til Andrea, så du kan si hvor du gikk. La, vent da, la Andrea snakke. Er det AirPods fra Wish, eller? Nei! Jeg har en teori, fordi jeg møtte jo... Jeg gikk jo ut av Electrico, skulle akkurat til å gjøre en task, men jeg gikk ut igjen. Vet du, jeg må si noe. Jeg er stolt av deg, Amalie. Du har begynt å skjønne Electrico og Venstre, sånn. Jeg er stolt. Amalie, snakk til. Jeg så jo folk løpe. Jeg så folk løpe ut av Koms, liksom. Fordi jeg så jo... Jeg tror det var deg, Mikael, som løpte ut av... Kan jeg si det igjen? Jeg løp ikke ut av Koms. Fra navigation så hadde jeg fyllt på bensin i... Årtflash i storage, og da løp jeg forbi Koms. Jeg gikk ikke inn der, for jeg hadde noe task der. Det var ikke i***, men det er ikke meg. Greit, ja, men det var i hvert fall en annen per... Jeg husker ikke, fordi... For jeg så personen som løp, og jeg faen ikke hvem det var. Men det var ikke... Jeg tror ikke det var Mikael. Men, ok, nå fikk jeg en sånn liten teori her, fordi... Mikael, du var i Shields, ikke sant? Jeg var ikke i Shields, jeg var i Navigation. Du sa i starten av... Nei, jeg var i Navigation! Jeg var i Navigation på starten av gamet. Og hvor gikk du etterpå da? Da gikk jeg ned videre til storage. Jeg tror det er Mikael, fordi han ville gått og tatt Markus med en gang, for han er så smart. Og jeg var i Navigation. Også er det meg! Hva skal vi? Sorry. Hva skal vi stemme på? Hva? Åtter! Jeg hørte at det var Mikael. Ok, vi kjører videre. Oh my god! Hva skjer? Sorry, jeg måtte bare trykke, men jeg vet ikke om dere husker i sted, ikke sant? Så tok Amalie og forsvarte Mikael. Som kan bety at hun er andre mor i den. Nei, men jeg var akkurat, jeg var i rom alene med unicorn-snuppa. Jeg var alene med hun, så hvorfor skulle ikke jeg drept henne nå hvis jeg var impossible? Kill cooldown. Ja. Ellers kan det være at du vil prøve å få henne til å stole på deg. Så du har noen av teamet. Hun gikk inn når jeg også skulle gjøre en task. Da hadde jeg jo drept. Alle hadde drept når du var alene i rom, det var ingen rundt deg. Hadde jo drept henne da. Kill cooldown. Ja. Dere skyller alltid på meg, jeg klarer det. Alltid? Unnskyld. Hvor min hypotese nå er korrekt. Ja, du tror også det, Victor? Det hadde vært veldig fint. Ja. Men forklar meg, hvordan kan det være meg, når for det første like ble funnet? Hvor er det like ble funnet? Nei, men jeg tror ikke det var du som drepte like eller noe. Det var bare at du forsvarte Mikael så bra i sted, og det var tidlig. Det var fordi at jeg så folk løpe ut av Koms, og Mikael sa at det var ikke han, så jeg bare trøsta Mikael at han løpte andre veien. Men det kan jo være deg også da, Tali. Ja, selvfølgelig kan det være meg. Men Heidi, du så jo at jeg var i navigation. Ja, jeg var sånn, jo på høyresiden. Du vil alltid ta sikkert de som vet litt. Nei, folkens, det er bare å få ut Amalie. Ja, vi har penger til å få ut Amalie. Ja. Hvis ikke det er meg nå, så vet dere at det er Tale. Ja, da vet dere at det er meg, hvis ikke jeg er Amalie. Ok. Nå må vi straks se her. Hvis jeg har så høy IQ, så hadde det vært så gøy. Du har ikke høy IQ. Ok, greit. Ja. Jeg trodde jeg hadde høy IQ igjen nå. Du har ikke høy IQ. Fader. Jeg hadde ikke høy IQ, dere. Sorry, jeg er exposed. Jeg har ikke bra... Ok, jeg går rett til Electrico. Sorry, Amalie. Unnskyld, Amalie, ok? Jeg beklager som eget. Jeg følte meg så god et lite sekund, og sånn da bare... Nei, Tale, du kan bare slutte å spille Among Us. Aldri spille igjen, tenker jeg nå. Bare down med det. Ok, det er skjult kamera. Noen stenger meg inne nå. Hæ? Hva er det som stenger meg her inne?
Cafeteria. I kafeteriaen? Ja, det var der jeg sa det. Det er der bare... jeg kom fra Vakunds. Jeg skal bare ta... Jeg var i security, og jeg så Tale stå ved admin eller noe sånt. Ja, det var... Så... ja, det stemmer. Jeg tror kanskje... Men du så jeg kom fra storage, ikke sant? Ja, ja. Jeg så det også var døra låst, så du kom deg ikke videre. Mm. Jeg bare tullet liksom foran kamera, for jeg ville vite hvem som var på kamera. Ja, men det som var at det kamera, det gikk det ikke, eller jeg var først der, og da gikk det ikke an å se, det sto et eller annet der... Ja, det var jeg som fiksa kameraene i communications. Ok, ja. Og når jeg var nede i comms, så var det en annen der også. Var det deg, Malik? Men hvor var det her du kom fra da, Victor? Fordi du kan jo ha self-reportet. Ok, hvem stemmer vi på? Jeg stemmer på Victor, sorry. Jeg er litt spent om det var deg. Jeg rakk ikke å stemme. Ok, greit, snakkes da. Var det ikke Victor? Ok, nå kan ikke jeg tulle lenger. Det er Heidi. Ellers er det Andrea, for Andrea er sjukt stille. Hæ? Ok. Nei, Andrea og Heidi var der inne nå. Andrea og Heidi var der inne nå. Nei, det var Marley. Han var ikke kom sånn da. Nei. Det var Marley. Tuller du med meg? Åh, gå for self-report. Andrea og Heidi har vært sammen, så hvis de ikke... Hun var i storage. Ja, jeg... Andrea, kan du snakke? Ja, ved security. Jeg vil bare... Nå blir jeg lei meg hvis du ikke er Malik. Jeg tror kanskje det er deg, Malik. Ok, hvorfor? Nei, for at jeg var ved security. Altså... Altså, jeg stoler ikke på Andrea, for jeg hører hun kan liksom ikke beskytte seg selv. Jeg var i storage nå, men jeg vet ikke hvor like var jeg. Det var sikkert Jesus. Du var i storage nå, men du vet ikke hvor like var. Nei. Jeg stemmer Heidi, ass. Tror du bare anklager meg nå fordi at Tale gikk til høyre? Nei, men jeg vet at det ikke er meg. Men hvorfor er det Heidi da, Malik? Fordi hun anklager meg helt uten høyre. Stemmer Malik! Nå må jeg bare stemme. Dere må stemme. Jeg stemmer Heidi. Deilig! What? Yes! Ja! Nei! Malik! Mye. Herregud. Ok, alle har bare gått allerede. Vi har mordet med Benjamin. Benjamin er syk god i det spillet her. Nei, han er egentlig... Benjamin, nå, vi går sammen. La oss gå for double kill. Ja. Skal vi gjøre det? Ok, jeg må finne en flokk. Jeg må finne noen jeg kan henge med. Sånn sær, liksom. Der er Andrea. Jeg blir med deg, Andrea. Å fy. Det er så... jeg er syk stresset igjen, altså. Vi killer henne. Og så stikker vi videre. Vi bare sitter her. Er det noen som har vært på cams? Herregud, det er tre der. Ok, nå må jeg bare, jeg må unnmute med folk her, ok? Så bare vent litt, så jeg får unnmute alle. Hvorfor deeper folk egentlig tar det? Fordi dere ikke klarer å myte selv. Er det, kan jeg få snakke nå? Er det noen jeg har glemt å myte plussen? Ok, er det noen som har vært på cams? Jeg har vært på cams, men jeg kom dit akkurat. Har du spett noen gå ned i Medbay? Medbay? Nei. Nei, for Andrea og Døy Medbay rett ved skanneren. Men jeg kom akkurat inn i security. Og jeg så... Jeg har en teori. Jeg troller ikke nå. Jeg har en... det kan at jeg bare... For det er enten to alternativer. En, jeg gikk ut fra Electrical, da hadde jeg vært med Malik og Amalie. Så gikk jeg ut. Og så gikk jeg mot Lower Engine, for jeg skulle... Jeg husker ikke hva jeg skulle, men jeg gikk mot Lower Engine. Du gikk jo mot Upper Engine, og så til høyre mot Medbay.
du gikk forbi meg. Nei, ja, jeg vet, men liksom, når jeg var ved electrical, så gikk jeg ned mot lower engine, så gikk jeg oppover mot upper engine, det er riktig. Ja, ja, men altså, du gikk forbi meg, så vidt du gikk mot medbay. Enten så har han der godeste Benjamin Valio fylt på kanna helt inn i stjørnet, eller så, for jeg følte han poppet på rett opp på trynet mitt. Jeg så ikke en ventanimasjon, så jeg tror ikke han har ventet, men det er bare en teori. Ok, men Markus, du fant et lik. I medbay. I medbay. Heidi, i medbay, du ja, er stille som vanlig. Ja. Kan du forklare om det var? Og forresten, det er to imposter, så vi må nesten stemme. Ja, vi er, det er to mordere her, så... Ja. Heidi var i reaktoren, det så. Ja, og så så jeg tale at du sto i security, men jeg så, når jeg gikk nedover... Når jeg så Markus gikk mot medbayen, han gikk forbi meg. Ja, forbi han. Ja, det høres litt sånn. Ja, og jeg så Heidi som var utenfor security. Så gikk jeg ned, for jeg tenkte å sjekke om noen var død i medbay, og fordi jeg skulle scanne, men jeg droppet scanningen. Så holdt jeg på å gå på vei opp, siden kroppen hennes er hvit, og det er et hvitt rom, så så jeg ingenting, så bare trykket jeg på report, men så så jeg scannen, så så jeg kroppen hennes rett før jeg trykket på report. Det er litt sånn rett til høyre. Men Amalie og Malik, ok, Malik, hvor var du? De var i elektrikon, og... Dere var med andre? Begge to var i elektrikon. Malik bare sto i hjørnet. Ja, ja, du gjorde en task, jeg skjønner. Ja, men Amalie, du gjorde den tasken to ganger, du. Ja, nei, men fordi det var en... Nei, med sånne rundinger, og jeg skjønte ikke den tasken, jeg visste ikke hvordan man skulle gjøre den, så kunne jeg jo ikke spørre dere, siden jeg må... Ok, Malik, hvilken task gjorde du? Jeg skjønte jeg det så ikke. Jeg gjorde den med ledningene, ikke sant? Der du ja, knytter de. Ok. Så gjorde jeg den andre som er inntil veggen der. Jeg vet hva, helt ærlig, jeg er dement, ass, men... Dere to har vært sammen hele gamet, og det er to mordere. Ja, ja, det høres kanskje litt sketchy ut, men vi var jo ikke der bodyen ble funnet, fordi vi var i alle. Jeg kan si, vet du hva? Nærmest er det, men bodyen der, det var ja, Markus, ja. Andrea har jo stått, hun har sikkert stått og skannet seg selv, da. De ja, sto i electrical, det er en vent som går fra electrical til medbay. Vi vet det er to impostors igjen. Ja! Ja, jeg tror det er tale. Det går faktisk fra medbay til electrical. Helt ærlig, jeg vet ikke hvordan man venter engang, så det er greit, ass. Men, Nei, men altså, Markus går forbi, Markus går forbi meg. Hva stemmer ja, du, Markus? Hvem stemmer vi? Amalie. Jeg skipper. Vi kan ikke skippe. Du, det er... Nei, vet du hva? Jeg rakk ikke å stemme, jeg. Kunne du bare stemme på Amalie? Nei, dere kan ikke bare stemme på meg uten en god grunn. Å fy, å fy, å fy, det her er sketchy. Det her er faktisk sketchy. Ok, nå må jeg unnvite alle igjen. Nydelig. Ok, skjønner ikke, hvorfor drepte ikke jeg i så fall Markus hvis jeg hadde vært alene? Jeg var alene. Kill cooldown. Vi var alene, jeg og Malik. Kanskje du og Malik, kanskje du tenkte at Malik skulle drepe meg da? Jeg stemmer av Malik. Ja, stem meg, helt klart. Da får dere bare se. Nå er det Markus, jeg lover det er Markus, fordi dere dreper meg sånn ikke... Vedde? Vedde på det, eller? Åh, fy! Åh, ok, ok, det er det. Åh, fy søren. Ok, jeg er så glad at jeg ikke spurte Heidi deg, hva gjorde du, Heidi? For da hadde hun sagt... Hva gjorde du, Tale? Fordi du kom fra security, og jeg var der. Åh, fy søren, for det var jo jeg som gikk i det anlegget. Åh, så sykt ting. Og liksom bare... Åh, nei. Ok, vi går videre. Vi sjekker her inne. Sjekker admin, to storage, en i lower energy. Her er det bare en storage. Hvis vi låser storage. Det er så jævlig dumme. Å, fy! Jeg tenkte, faen ta det, tar ikke en dritt. Å, fy, så her, det var sykt gøy å ta dommer til det. Jeg var så syk selv, så jeg. Da, jeg sier bare skjerping, så begynner å tenke mer, da. Shorty don't play that game. Shorty don't play that game.